Og da fortsetter vi videre. Her prøver jeg å sette ut hindrene. Jeg prøver å sette dem ut på en logisk måte, sånn at de kan ri litt lengter. Jeg tror jeg satte ene hindre feil vei, men det er noe så. Iglom må selvfølgelig ut. Det var vel den vi bygde i lag med Hildur i førre julekalender. Så prøver jeg å finne en kjøkkenbenk som jeg synes er fin. Jeg synes egentlig den med kvitt, den med mest kvitt, var finest. Prøv å finne litt lys og sånn, for det at lys må man jo ha. Fant ut at det var grei. Så har jeg valgt den der. De er veldig fin og rød. Jeg prøvde å ordne en øy ta den. Jeg har veldig lyst til å ha en øy på kjøkkenet mitt, men de ville liksom ikke sette seg sammen på noe vis. Så da ble jeg irritert. Så jeg tok vel og slett og satt ut den røde mikroen min. Den må man jo selvfølgelig ha. Så prøvde å sette vask på benken. Og så fant jeg ut at den jeg hadde velgt, det gikk ikke an å sette vask på. Noe som irriterte meg grenseløst, fordi at jeg ville jo ikke ha en sånn stygg standardvask som ikke var på en benk, selvfølgelig. Så derfor bytte jeg litt fargen og sånn på de benkene jeg egentlig ikke ville ha. Og så fjernet jeg de nye og satt ut. Ja, prøvde å ordne en UI, men de ville heller ikke. Der kunne jeg endelig sette ut vask. Sånn, wow, så fint. Så prøvde jeg å finne et bord. Men jeg ble litt overrasket over hvor dårlig utvalg jeg hadde med bord og sånn. Så det ble det der til slutt. Jeg synes det passet litt til kjøkkenet og sånn. De stolene jeg satt ut ble kanskje litt for lyserød. Men det kan jeg fikse en annen gang. Jeg tror ikke jeg fiksa det i den videoen her. Og så fiksa jeg de stolene her sånn at de passet til bordet. For jeg synes det ble litt fint at det ble litt grått. Satt ut i matta for at rommet ikke skulle virke så tomt. For jeg visste ikke helt hva jeg skulle bruke resten av plassen til. Kanskje det blir noe buffetbord eller noe sånt hvis man skal ha fest. For eksempel. Jeg fant et artig badekar. Det så så kult ut at jeg måtte bare ha det. Jeg har sett han Rasmus bruke det. Det så veldig trangt ut, men det så ut som han likte, så hvorfor ikke? Jeg prøvde å finne litt lys, fordi at badet er selvfølgelig et rom det er veldig vanskelig å få nok lys i. Så begynner jeg med å stue, litt på soverommet også. Jeg er ikke en sånn person som klarer å holde meg til bare ett rom om gangen. Jeg tar litt sånn ymse. Det var en sånn katteleike-eske, tror jeg. Det var en kattedo som jeg fant ut det var greit å ha på badet også. Det jeg fant ut i ettertid var at kattepusen ikke kom seg opp trappa. Så hun kommer seg faktisk ikke inn huset. Men det går greit. Jeg har satt opp noen ting i fjøsen til henne, sånn at hun overlever. Jeg sier hun, men det er vel en han. Ja, sett opp lys rundt omkring. Det er greit. Det der skal bli festrommet. Så jeg prøvde liksom å finne en bar som jeg kunne sette ut. Jeg likte den der. Jeg fant et dansegolv. Men jeg synes det dansegolvet så fryktelig stygt ut. Så jeg prøvde å gjøre sånn at det gikk litt i ett med gulvet. Men den kanten rundt der ødela litt da. Men det får se hva. Kanskje jeg ordner det som et litt kulere opplegg etter hvert. Så prøvde å finne en sofa som passet til rommet og samtidig var litt kul. Men det var ikke så lett altså. Jeg sleit veldig med å finne rett sofa her. Jeg prøvde og jeg prøvde. Men jeg ble veldig fornøyd med den jeg valgte til slutt. Der var den. Jeg syntes den var råkul. Så prøvde å finne en stol som passet til den. Jeg fant vel det etter hvert. Og så, ja. Men stolen så litt rar ut, men ja. Den passer med fargen og sånn, så hvorfor ikke?
så ville jeg egentlig... Ja, jeg satt opp et speil der, og ja. jeg fant et speil som jeg likte veldig godt. Litt planta og sånn. Prøvde med noen sånne rose greier, men ja. Gangen visste jeg helt hva jeg skulle gjøre med, hva jeg skulle sette oppi der, så... Jeg vet ikke om dere fikk med dere hva jeg satt opp på taket, men det var en sånn hest. En sånn som viser liksom hvordan vei vinden blåser og sånn. Så satt opp en hest der også. Fordi at Rasmus er jo veldig glad i hester. Satt ut litt sånn små ting. Hestesko, litt høy og sånn. Og snart finner jeg vel også... Jeg setter ut CD-plate, og det er først litt drekka. Hvis jeg fant også en sånn hesteting der. Hoppende Hildurs favoritt, stod det der. Det er sikkert meg de har tenkt på. jeg får vise dere den bedre enn en annen video, tror jeg. For at, når det speeder opp sånn, så får man liksom ikke helt... med seg alt. Det er litt sånn vanskelig. Sånn som de hestene oppe på taket, de så jeg så vidt. Nå når jeg ser gjennom det her. Sånn. Jeg synes fremdeles huset ser veldig, veldig mørkt ut. Så der sa jeg meg egentlig fornøyd. Men, ja, her er Rasmus og gjengen på besøk til folk. Jeg sa meg fornøyd. Satt ut litt lys. Jeg tenkte at nå var jeg ferdig, nå kunne jeg spille litt, fordi at han hadde noe ønsket og sånn. Men han ønsket seg en butler, og han butleren, det jeg ikke visste var at han kom til å bo med oss. Så da måtte jeg ordne en ekstra etasje, sånn at butleren fikk seg i seng, rett og slett. For når jeg bestilte butleren, så sa han at ja, nå kommer jeg, jeg skal søve til deg. Så jeg fant ut at jeg ordnet en etasje til, fordi at jeg ville ikke bruke mer plass utover, liksom, for hestene trenger ganske mye plass, sant? Vi har jo faktisk 4 hester, og det blir sikkert flere etter hvert. Så da tenkte jeg at jeg kunne ordne et bad og et soverom til han fyren. Og det grønne rommet, det vet jeg ikke helt hva det blir brukt til. Men altså, hvis det er noen som flytter inn til Erasmus, eller han får unga, eller noe sånt, så kan det være greit å ha litt ekstra plass. Nå er det jo Hildur som han driver og flørter med, men hun blir jo ikke å flytte inn til han, så jeg vet ikke helt. Vekkeklokke er viktig for butleren å ha, tror jeg. Jeg tror også han er litt sånn sossått, så han fikk bare et badekar. Det var en fin vask. jeg tror ikke han er noe fan av å dusje. Jeg tror han er mer sånn her... Jeg har lyst til å bade, liksom. Så måtte jeg jo pynte litt med litt sånn små kjefs. Og sånn. Hadde egentlig tenkt å pynte bare bade med sånne små ting, men... jeg fant ut at... det er jo litt sånn kult. Jeg satt ut en skrivepult til han. For jeg tenkte at han kanskje vil sette seg og lese og sånn der, og litt sånn. Nå, ja, sette jeg ut et sånn togopplegg, for jeg tenkte at kanskje han ville. Takk for at du så på. Ha det bra!